I dette tipset skal du få se hvordan du enkelt tester om lyden og mikrofonen din fungerer under Teams-møter. Ja, det holder med et enkelt blikk, så har du alt under kontroll. Så ikke gå glipp av denne. Følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du tester om lyd og mikrofon fungerer under Teams-møtet ditt. Microsoft har nemlig kommet med en helt ny funksjon som enkelt lar deg se om de andre på møtet hører deg. Ja, så slipper du pinlige øyeblikk der du skravler i vei uten at noen får med seg hva du sier. Eller usikkerheten rundt «Hører det meg nå?» som er en klassiker på Teams-møter. Som alltid er det enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan starte med å opprette møtet ditt slik du pleier. Metoden jeg skal vise deg fungerer fint for møter du har fått innkallelse til, opprettet selv eller ad hoc-møter som du har i Teams. Men før vi går videre så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Hei, her er jeg. Jeg har jukset litt, så jeg er allerede inne i møtet klar til å teste mikrofonen. For det er ofte en usikkerhet og et problem som mange opplever i Teams-møter. Hvordan raskt og enkelt sjekke at du har lyd, slik at du ikke skravler i vei uten at noen av de andre hører deg. La oss sjekke det ut. Med den nye funksjonen fra Microsoft er det nemlig veldig enkelt å sjekke om du har lyd i mikrofonen din. Bare se her. Alt du trenger å gjøre er å prate inn i mikrofonen din. Legg merke til det lille mikrofonikonet her oppe til høyre. Fungerer mikrofonen din, vil du se bevegelse inni ikonet slik som dette. Da kan du være helt sikker på at de andre på møtet hører deg. Tøft, ikke sant? Er mikrofonikonet uten liv? Ja, så kan det hende du bruker feil mikrofon. Det kan du enkelt sjekke ved å klikke her på pilen ved siden av mikrofonikonet, slik som dette. Deretter sjekker du her under mikrofon om du bruker den riktige mikrofonen. Skift mikrofon slik som dette dersom du har valgt feil. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.